Hvordan forholder Venstre seg til brandfakler? For her kommer en. Bli kvitt hele ungdomspolitikken. Hvorfor det? For å være en god journalist er det viktig å legge inn følelsene sine hjemme. Omtanke og sympati er stort sett synonymt med dårlig presseskikk. Og her har jeg en utfordring. Jeg er nemlig en svært omtenksom og snill gutt som helst vil ta vare på de svake rundt meg. Det siste jeg vil er at du skal være ukomfortabel. Derfor har jeg et forferdelig utgangspunkt for dagens intervju. Dagens gjest er nemlig Venstre, et parti som over lengre tid har ligget med brukket rygg og sliter på meningsmålingene. Aller helst vil jeg bare gi Venstre en god klem. Men rett før intervjuet skulle begynne, fikk jeg innsikt i Venstres interne valgkampstrategi. Venstres strategi var å promotere sin nye partileder, Guri Melby, gjennom det de kalte myke flater. Jeg ble kvalm, jeg skalv og ville dra hjem. Men det var for sent. For Guri Melby hadde allerede ankommet og blokkerte rommets eneste utgang. Vil jeg overvinne min intense omsorg for de svake og klare å stille Guri Melby til veggs? Eller ender jeg opp som kanonføde for Venstres valgkampstrategi? Dette er Erlend og stortingsvalget. Hei! Hei! Og her er hun, Guri Melby. Hvem er det? Har du rådgiver? Ja, selvsagt. Vi har rådgivercam. Ok. Det er jo viktig med tillit til pressen og sånn, og da er ideen at rådgiveren har sitt eget kamera som kan filme hele prosessen med. Så hvis dere mener at det er urettferdig fremstilt på en eller annen måte, da, for det er jo ikke sikkert du har med eget kamera. Så kan du av og på knappen der, så kan du filme som du vil. Så hvis det er et tema du tenker sånn, shit, her er det viktig at ikke de klipper oss urettferdig, så kan du filme der. Men det kommer ikke til å være den du bruker, fordi det er veldig viktig for meg at ingen blir urettferdig fremstilt. Vær så god, forresten. Takk. Guri Melby er kunnskapsminister og partileder for Venstre. Hun har vært lærer og skrev masteroppgave i nordisk om dialektbruk i Team Antonsen. Partiet hennes, Venstre, har de 8 siste årene vært inn og ut av regjering, men har hele veien samarbeidet med høyresiden i norsk politikk. Men aller først må vi snakke om elefanten i rommet. Og det er at jeg har fått innsikt i deres, i Venstres interne valgkampstrategi, okay, via avisen VG. Men jeg synes det på en måte er litt urettferdig om jeg skal ha innsikt i din strategi og du ikke skal ha innsikt i min. Jeg tenkte vi kunne gjøre en liten greie der du leser Venstres strategi, og så leser jeg min strategi. Ok. Ok, her er da Venstres strategi. Venstre har pekt ut 2 velgertyper som skal ta dem over sperregrensa. Urbanisten og den etablerte idealisten. Det er også et viktig punkt at velgerne skal bli bedre kjent med den nye ledelsen, og at Guri Melby skal brukes mer aktivt i blant annet debatter og myke flater. Er jeg en myk flate? Vi får se da. Ja, men det er helt, altså, det er ingenting jeg trives bedre med enn å være et brikke i et større spill, men jeg liker bare å vite det først. Det er jo litt sånn soft news kontra sånn hard news, kanskje? Ja, det går bra det. Jeg fremstår kanskje som soft news, men som en moden plomme så er det en knallhard stein under det myke fruktkjøttet. Og den steinen, den består av journalistisk nådeløshet. Heldigvis for Melby så har jeg en hver varsom plakat å forholde meg til. Min strategi er å spre kunnskap til velgerne ved å møte gjester med oppriktig nysgjerrighet og intellektuell redelighet, slik at velgerne kan gjøre informerte valg når de går til valgurnene den 13. september. En heldig bieffekt av dette kan være økt sosial status for programlederen, som i beste fall kan bety økt romantisk oppmerksomhet fra kvinner. Høres det bra ut? Det var en veldig god strategi, synes jeg. Ja. Du er kunnskapsminister. Det betyr at du har ansvar for skoler, og jeg har et par spørsmål om skolen. For det første, så synes jeg gutter burde begynne 2 år senere på skolen enn jenter. Fordi altså, jenter er mye tidligere modne. De er flinkere til å sitte rolig og sånne ting. Og de kom i puberteten før, så det er vanskelig å liksom imponere de jentene, så spesielt som på ungdomsskolen, når de er liksom 30 cm høyere. Når kom dere i puberteten, Steinar? Når kom du i puberteten? Jeg var 17. 17? 17. Jeg ble mobbet for det, altså. Sorry at jeg lukste her. Det er bra. Hva med deg, Evan? 9. Seriøst? Mhm. Fikk dubart i 4. Kødder du det? Ja, ser. Så hvis han hadde begynt 2 år senere på skolen, så hadde han hatt bart i 1. klasse, da. Nesten. Ja, dritt i Javad. Ja. Ja, helt ærlig, jeg har et kjempegodt poeng. Jeg synes du har et godt poeng. Takk. Og vi har vært tydelige på at vi ønsker mer fleksibel skolestart, at det skal være mye lavere terskel for at noen foreldre skal kunne si «Du, mitt barn er ikke klar for å begynne på skolen. Vi vet at han er 6 år, men han er ikke klar. Han må få lov til å enten gå i barnehage et år til, eller få noe annet tilbud, fordi at det her kommer ikke å gå bra.» Jeg var klar intellektuelt, jeg er bare ikke fysisk. For i Danmark så er det nesten 10% som venter med skolestart. Ok.
Så det ganske vanlig. Så du, du vil gi folk mulighet til å kunne se Ja, og da blir det liksom ikke så stigma heller, for det betyr ikke at det noe sånn veldig alvorlig. At han blir dumpa, vært dum, eller dumpa ned i klasse. Bare sånn at... Spiller de da på samme fotball, må vi innføre det også i breddeidretten? For det jo ofte de problemene som kommer, der, som folk begynner å spørre om, hva skal vi gjøre da, skal de få lov til å spille? Jeg vil gjerne spille på 96, gjerne. Ja, ja. Jeg tenker da hadde vært den beste. Det skal vi finne en løsning på, det problemet der. Java, du har et innslag. Det stemmer. Jeg har laget et innslag om ungdomspolitikk. Jeg har aldri hatt noe med ungdomspolitikk å gjøre før, men jeg har i hvert fall laget et innslag om det. Ok. En dag var jeg på vei til Grønland for å handle. Plutselig ble jeg stoppet av en fyr jeg kjente igjen fra barneskolen, men jeg klarte ikke helt å plassere trynet hans. Han spurte om jeg ville joine AUF og begynne med ungdomspolitikk. Plutselig husket jeg hvor jeg hadde han fra. Det var faen meg Adidas Abdi. I 7. klasse var jeg en Puma-gutt, og gjengen min, det var Puma-gjengen. Vi hadde bare Puma-klær, og vi ønsket oss kun Puma-sko til Eid og Puma-hettegenser med glidelås til bursdag. På skoleavslutningen kom vi samlet i uniformene våre. Puma-sokker, Puma-sko, Puma-bokser og en Puma-deo jeg hadde stjålet fra broren min. Vi beefa ofte med Adidas-gjengen. Adidas var dritwack, og det sa vi til dem hver dag. Løp de etter oss, beina vi fra dem. Vi var jo tross alt raskere enn dem. Vi hadde Puma-sko for faen. Vi var Usain Bolt. Livet som Puma-gutt var bra. Da jeg dro på sommerferie til Marokko sammen med familien, fikk jeg 200 dirham en dag for å handle. Så jeg løp rett bort til Hassan Butikk. Han hadde esker på esker med 100% ekte merkeklær. Jeg tenkte, fett, kanskje jeg kan få med noe bra Puma-stash her. Og fikk åpne ett av esken hans. Men det jeg så, fucka helt med huet mitt. En rød Nike PSG-jakke som var fetere enn noe jeg noensinne hadde gått med selv. Der og da føltes det som om at denne jakka ville gjort livet mitt perfekt. Men den var Nike, og jeg var Puma. Jeg la jakka tilbake i esken og skaffet meg en Puma-caps. Første skoledag etter sommerferien tok jeg som vanlig på meg Puma-drakta, men jeg tenkte bare på den røde PSG-Nike-jakka jeg så i Marokko. På skolen så jeg gutta igjen. Mikkel hadde fått duen på haka, Hasnein hadde fått seg øredobb, og lille Mayo var blitt 2 meter høy. Men vi hadde alle de samme Puma-klærne på som før. Fy faen, så stygge de var, tenkte jeg. Og jeg var akkurat like stygg. Så hva sa jeg til dem? Faen gutta, dere ser fresh ut, jo, hva skjer da? Alt bra? Og det hjalp ikke at Usain Bolt satte verdensrekord på 100 meter den høsten. Vi var 5 karer i Puma-klær, men i skolegården var vi antiloper. Når jeg scroller tilbake gjennom bildene mine, ser jeg at hele det semesteret mangler. Det siste jeg vil var å produsere bevis. Så uansett, så sa jeg, sorry, sa det, sa det. Jeg må nesten holde noen dører åpne. Ja, altså jeg har jo mine spørsmål til deg om ungdomspolitikk. Flott innslag, Javan. Har du vært med et ungdomsparti? Jeg var med i Unge Venstre fra jeg var sånn 18. Og så tilfeldigvis ble det Venstre når du ble voksen også. Men hvordan forholder Venstre seg til brandfakler? For her kommer en. Bli kvitt hele ungdomspolitikken. Hvorfor det? For det første, det et ekokammer fra da du 14 år gammel. Bare de samme meningene i hit og dit. Og du lærer opp liksom supersoldater for partiet ditt fra de 15 til å bare tale et partis sak, i stedet for å lære dem å tenke selv. Nummer to, en helt absurd festkultur med voldsomt aldersspenn og maktstrukturer som gjør at det kan oppstå tvilsomme relasjoner. Nummer tre, du skaper karrierepolitikere som bidrar til, jeg vil ikke si politikerforakt, men i hvert fall en slags avstand mellom folk og politikere. Men nå tror jeg du beskriver en sånn verden av ungdomspolitikk som jeg ikke kjenner meg igjen i det hele tatt. Men jeg som velger, ser du det? Ja, men for det første så opplever jeg i hvert fall at for Venstre da, så er det ofte sånn at Unge Venstre utfordrer oss ganske mye på standpunkt. Så det ikke sånn at vi trener opp dem i å skulle mene det samme som oss. Tvert imot så driver de hele tiden å pushe oss. En av de viktigste sakene for Venstre, for eksempel da vi kom inn i regjering, det var jo å få gjennomslag for en rusreform. Jeg tror at hvis ikke det hadde vært et Unge Venstre i Venstre, så vet jeg ikke helt om det hadde kommet til å vært en, på våre kanskje topp 5 saker da, som vi skulle prioritere i en regjering. Fordi at jeg tror kanskje unge mennesker både har mer radikale tanker, tør å tenke at herregud, den måten vi har gjort det på i 50 år, det funker ikke, vi må gjøre det på en helt annen måte. Jeg tror det er litt lettere for unge folk å tenke sånn. Og så tror jeg jo faktisk at alkoholkulturen i ungdomspartiet var mye verre da jeg var der enn den er nå. De har jo blitt veldig ordentlige. Ja. Nå har de sånne seminarer der de diskuterer fremtidens pensjonsutgifter og sånn. Mens ja, da jeg var der, så satt vi og drakk det. Det er det som skjer, den der veslevoksne, det er det jeg ikke tåler. Og det er at de da er de jeg skal stemme på. Jeg synes det er litt godt å vite at det kommer noen sånne ansvarlige etter meg, altså.
Jeg vet ikke hvor ansvarlige folk I Unge Venstre. Personlig har jeg hørt rykter om at det eneste de driver med MDMA og aktiv dødshjelp. Men nok rykter, vi må videre. Steinar, du har laget innslag. Hva det du har... Jeg har laget fordi jeg også filmskaper. Og det handler spesifikt om kino... kino. Ok. Ja, da ser vi på det. Hallo, ja. Det er Steinar som ringer. Jeg ringer som filmskaper og YouTube-journalist. Mm. Hva kan jeg hjelpe deg med? Taster du veldig på tastaturet nå? Ja, beklager. Ja, det går bra. Jeg har sånn tinnitus. Ja, det ser vi. Ja, det går bra. Det ikke null stress. Nei, jeg har laget en kortfilm som jeg gjerne vil vise på kinoene deres. Kortfilmen ferdig, og den egentlig bare visningsklar, den. Den ganske kort, så jeg kan forklare deg premisset på filmen. Åpne med en tekstplakat hvor det står gutten som har syklet hele livet, som lærer seg å gå for første gang. Og så ser du gutten sykle inn I bildet, gjør seg klar til å tre av sykkelen, får en hjelm, går av sykkelen og kaver seg bortover, klarer ikke å reise seg på beina sine, gir det et forsøk, men faller om. Så kommer vennen inn I bildet, hjelper han opp på sykkelen, og han sykler ut av bildet. 20-25 sekunders kortfilm. Jeg vet ikke hva du synes om ideen, Nei, det hørtes fint ut, men jeg kan som sagt ikke uttale meg så mye om... Du har kanskje ikke kompetanse på det? På det. Jeg driver ikke med film, nei. Nei, jeg driver med det. Ja, og jeg har drevet med det en stund. Men jeg kommer ned på Klingeberg nå med kinofilmen min. Ok, men dette avtalt med Klingeberg? Jeg avtaler den om... Med deg, da? Det tror jeg dessverre ikke mulig. Men du sa jo at jeg kunne sette opp filmen din der. Nei, det har jeg ikke sagt. Jeg har sagt at du må gjerne sende meg en mail med detaljene om kortfilmen, så kan jeg sende den videre til markedsansvarlig. Ja, jeg ga deg alle detaljene. Det en veldig kort film, så jeg ga deg liksom alle detaljene I. Ja, men jeg jobber bare for kundeservice, så jeg kan ikke ta stilling til det. Det ikke min jobb, ikke sant? Nei, ikke sant. Det her handler om at du ikke liker filmen, eller? Nei, det handler rett og slett om at det ikke jeg som har autorisasjonen til å gi noe sånt. Det det noen andre enn meg som har ansvar for. Ja. Nei, jeg får gå tilbake til tegneblokka, og kanskje den kommer på Klingeberg til slutt. Ja. Mm. Ha det. Greit, ja. Ha det godt. Ha det. Ok, Steinar, du vil snakke om kulturpolitikk her, det greia? Ja, det stemmer. Jeg har ikke noe... Hverken interesse eller forberedelser på det. Det var avtalen. Du skulle... Har du noen spørsmål? Vil du spørre om noe rundt kulturpolitikk, eller? Jeg har et spørsmål, egentlig. Ja, ikke ta det. Kjør da. Det går mye dritt på kino. Mm. Ja, jeg leste på nettet, så gikk jeg en sånn oversikt over hvor mange krigsfilmer som produsert de siste 5 årene. Kan du tippe hvor mange? Nei, men jeg tipper at det tallet ganske høyt, ja. 9 krigsfilmer. Ja. For det som jeg tenker at vi som politikere kan gjøre, da, det jo for det første å ha gode... Steinar? Steinar? Hva det? Det veldig fint at du har spørsmål og sånn, men det med 9 filmer, det egentlig sant? Kanskje. Hvis det var løgn, Steinar, så synes jeg du må si fra til Guri. Var det det? Ja, det var kanskje det. Sånn cinemateket og den type arena som viser frem litt andre ting enn de kommersielle. Jeg må bare sitte ned med 3, det var ikke 9. Det overlever jeg, bare sa det bare datt ut. Jeg har ikke oversikt over hvor mange det var, men det var mange. Okay. Jeg registrerte at det var mange. Altså, nå bra, Steinar. Føles ikke det bedre? På sagt sannheten? Ja, det det. Du, en annen ting jeg lurte litt på. Blokkerte du meg på Find My Friends I går? Nei. Dere? Hadde dere giddet å være bitterlitt stille? Jeg bare ikke på å få med hva hun dame her sier. Ja, hva? Kan du høre oss? Ja. Hvorfor har du ikke sagt noe? Nei, jeg bare var ikke så giret på å forstyrre. Ja, nei, for du forstyrrer litt nå, skjønner du? Men hvis du kan høre oss, ja, hva? Tror du Guri kan høre oss? Guri? Virker ikke sånn. Kanskje han rådgiver? Nei, vi får fortsette programmet, gutter. Ok. Veldig gjerne. Hva ruspolitikken deres nå?
Altså, vi har jo gått inn for en rusreform for å avkriminalisere bruk av narkotika. Det betyr ikke at det skal være fritt fram salg overalt og sånn, mm. men det betyr at det å ha en brukerdose på seg, da skal du ikke få bot eller komme i fengsel eller noe sånt. Men blir den fratatt? Ja, det kan man vel risikere at man er poenget. Kan ikke det være det eneste partiet som sier at du skal også få beholde den? Vi har jo nå i vår vært så nær at vi faktisk fikk vete at en reform... Ja, hva faen skjedde med AP? Du stoppet det? Hvorfor gjorde du det? Altså, jeg må si, altså, som regel så er vi jo liksom politiske motstandere, men sånn vanligvis så er liksom Jonas Gahr Støre en politiker som er helt sånn, jeg har respekt for han, og vi står ikke så langt fra hverandre, men når han gikk opp på talerstolen på Arbeiderpartiets landsmøte og sa at han anbefaler folk å stemme mot rusreformen, ja. Da ble jeg ganske forbannet. For ja. Da mener jeg at han gikk imot en historisk mulighet til å endre måten vi som samfunn funker på, og måten vi ser på folk på. Det er så snodig at det er høyresidens greie å la folk få ta litt marihuana i nesen. Men det ligger litt sånn, særlig for venstre der. Altså, vi er jo et liberalt parti. Vi er liksom opptatt av, for det første, å ha tillit til folk, gi ja. Folk nye sjanser, og også la folk være litt i fred. Ja, altså, ja men uvel, men altså Bibelen og tilgivelse. Ikke sant? Min Bibel fokuserer på tilgivelse, kjærlighet og omsorg for de svakeste i samfunnet. Men Melbys Bibel fokuserer som sagt mest på urbanisten og den etablerte idealisten. Men vet Melby hvor gærne urbanisten og den etablerte idealisten egentlig er? Jeg vil teste Melbys evne til å manøvrere i det nye landskapet for fornærmelse og indignasjon. Vi spiller Woke or Broke. Spillet går ut på å klare å påpeke hva som er problematisk ved det vi ser. Så du kan prøve deg først, og så skal jeg prøve meg, for jeg mener jeg er veldig god på det. Hva er problematisk med det her? Ja, altså, denne figuren kjenner jeg jo veldig godt. Den har jo også et navn, som jeg tror man kanskje ikke bør si høyt lenger. Eskimonika? Ja. Altså, det å knytte en folkegruppe til et produkt. Helt rett. Her hadde jo Espen Eckbo en karakter som heter Ernst eller noe sånt. Ja, Ernst Øyvind. Ja, som hadde en kanskje litt sånn uklart opphav, men var liksom mørk. Du sikter vel da kanskje til at det var blackface i serien? Ja, TV Norge tok jo serien av. Mm. Det var jeg veldig uenig i. Dette er en serie som er noen år gammel nå. Mm. Jeg tror det er vanskelig å drive litt sånn tilbakevirkende krenkethet da. Ja, ja. Ok? Ja, den har jeg. Ja, han er jo en samurai som da er vestlig utseende i stedet for... Hvit skuespiller spiller ja, ja. Mongoler. Det er jo, og det mener jeg, altså det er kjempebra at det nå faktisk har skjedd en endring på. Og det er sånn Jaffa cake. Jeg liker best først. Det mest problematiske med det er jo at det ikke er noe godt. Kanskje at den ikke egentlig er fra et sted som heter Jaffa, eller noe sånt. Noe med navnet Jaffa. Ja, for den er jo israelsk, ja. Det er det som er problemet. Og Jaffa-appelsiner dyrkes på okkupert palestinsk. Ja, ja, ja. Så det er det. Er det deg? Det er meg. Feilen er jo at du bor i Oslo og drikker Hansa-øl. Nei, den her takker jeg. Poenget er at det er et marokkansk flagg. Ja, han er norsk. Vedkommende er fra Norge. Ja. Ja. Da ble du tatt også, da, til slutt. Men det er fordi jeg ser bare mennesker, vet du. Ja. Ja, Guri. Der du ser urbanister og etablerte idealister, så ser jeg bare mennesker. Og der du ser en myk flate, så ser jeg bare en gutt som elsker demokrati. Og vet du hva? Den gutten, han gjør en sabla god jobb. Det sies at med mye makt kommer stort ansvar. Men da er det også viktig å huske at med lite makt så kommer lite ansvar. Og det gjelder oss det, Melby. For her på YouTube og under sperregrensen så er nok ting ganske likt. Her trenger ikke ting være så seriøst hele tiden. Så la meg være din myke flate. La oss senke skuldrene og være fornøyde med det vi har. Det lærte jeg av Olaug Bollestad, og nå lærer jeg det til deg. Takk for en fin, soft samtale, Guri. Nå synes jeg vi har fortjent et lite musikknummer. Her kommer Javads tolkning av partiet Venstre. Alle mine urbanister og etablerte idealister, kom hjem. Jada skal bare hente i barnehagen først. Kjempebra, gutter. Var perfekt. Hva skal du ha fra 1 til 10?
Eller, ja, hvis jeg sier perfekt, så må det jo være 10, da. Ja. Men... Det dritbra, jeg vet. Så bra, Arneke.